Velkommen til Økonominyhetene torsdag 21. mars. Vi får besøk av Tina Saltvedt som spår stigende oljepriser. Det blir også teknisk analyse av Statoil, Kvister og Sidrill, men aller først så skal vi til Oslo Børs. Og her tynger fortsatt Kypros en del i kulissene, og det er helt uavklart, ingen løsning. Ja, altså markedet er jo ned da, sånn rundt 0,25%, og det var litt ned i går også, og hele Europa er nå rundt ned 1% eller mer. Så det er åpenbart at noe tynger markedene, og det har ikke kommet så veldig mange makrotall. Det har kommet noen, de var kanskje litt negative de også, så det er vanskelig helt å isolere effekten av børsutviklingen. Men det er åpenbart, slik jeg ser det i hvert fall, at det som skjer på Kypros, det preger alle. Det preger de amerikanske markedene, de har også åpnet ned i dag. Man vet ikke effekten på Amerika, kanskje den er helt marginal, kan man kanskje tro. Men det at man kanskje kan få en kollaps i banksystemet i et europeisk land, et euroland, det preger alle. Og vi ser jo nå det at den europeiske sentralbanken har sagt at hvis ikke Kypros finner frem en eller annen løsning, hvor da man skaffer de inntektene som man ikke fikk da parlamentet stemte ned det forslaget om at man skulle da stjele fra alle kontiene, enten 6,75% eller 10%, det ville ikke da parlamentet på Kypros. Og nå sier da den europeiske sentralbanken at da må de finne på noe annet. Og hvis de ikke finner på noe annet innen mandag, så får de ikke noe likviditetstilskudd eller lån fra oss. Det er disse 10 milliarder euro man snakker om, som er 75 milliarder kroner. Og de sier nå rett ut, hvis jeg har forstått det riktig, at finne på noe annet, komme en annen løsning. Hvis ikke, så får de ikke penger av oss. Og hvis de ikke får penger på mandag, altså hvis ikke det skjer på mandag, så vil sannsynligvis da de kypriotiske bankene gå over ende, i alle fall de fleste av dem, sies det. Starten på hele krisen er jo det at man regner med at kypriotiske banker har sittet med alt for stor andel gresk gjeld, som de har måttet ta enorme tap på, slik at egenkapitalen er borte, eller minimal. Og da kan ikke da de kypriotiske bankene drive uten da påfyll av penger, i form av enten da ny aksjekapital, eller statlige lån, eller ESB-lån, et eller annet sånt nå. Så blir det ikke en løsning på mandag, så vil kanskje da bankene på Kypros gå over ende, og kanskje da Kypros må gå ut av eurosamarbeidet. Nå er Kypros et lite land, det er en liten øy med få innbyggere, men det har altså en overstor, overeksponert finanssektor. Men det vil få ringvirkninger. Og vi ser nå da, siste bildene vi har sett nå er jo det at fremdeles er det noen på Kypros som klarer å få penger fra sine minibanker. Bitte lite grann. Jeg trodde for et par dager siden at det var helt stengt, alt mulig at man ikke kunne få 5 øre på minibankene, og ikke 5 øre i bankene, for bankene var jo stengt. Men det er åpenbart et eller annet som gjør at noen får ut noen penger, men ikke alle. Og det er klart at hvis du kommer til mandag og ingen får ut penger, da har det gått over en uke uten at de som da bor på Kypros, privatkunder får ikke ut pengene sine, bedrifter får heller ikke ut penger, de får ikke gjort opp regningene sine, en restaurant kan ikke da kjøpe råvarer inn, for de har ikke noe å betale med, og selskapene får ikke da gjort opp hos sine leverandører, så at økonomien på Kypros går jo altså rett vest på mandag. Og så kan man si det at selv om det kommer en løsning på mandag, da er jeg litt negativ, selv om det kommer en løsning på mandag hvor man sa det at nå har Kypros funnet en måte å skaffe penger på, for eksempel å selge sine gassressurser utenfor kysten, eller selge noen pensjonsfond, eller selge noen flyplasser, eller selge noen havner, eller selge whatever. Låne ut militærbaser til Russland. Ja, og så er det kommet til helt eksotiske, at mens dette pågår, mens da pengene ikke, altså befolkningen på Kypros, eller andre med innskudd på Kypros, ikke får ut pengene sine, så får man den utrolige situasjonen, eksotiske situasjonen, at Kypros finansminister reiser til Moskva, og det gjorde han for 2 dager siden, og der blir han til, er en løsning hvor han da ber Russland om hjelp, og Russland har gitt da et lån på 2,5 milliard euro tidligere, og det skal da man ønsket forlenge til 5 år, med 5 år, og så har man søkt om et ytterligere lån på 5 milliarder euro. Og da sitter man altså da, og russiske ledere sier det at dette er jo ren bananrepublikk. Altså man tar fra innskuddene og skjærer da innskuddene og beslaglegger innskuddene for Kypros. Og så sier de at dette var det som skjedde i Russland, i Sovjet-samfunnet. Så det er liksom, alt er satt på hodet. Men jeg tviler på at Russland skal komme inn og løse et problem som angår euroområdet. Og et euroland, altså et EU-land, det tviler jeg på, men ingenting vil overraske meg så mye, men det kan skje, men jeg tviler på det, og det som da vil skje sannsynligvis, det er det at nå skulle disse bankene åpnet på tirsdag denne uken, de åpnet ikke i dag, de skulle åpnet i dag, på torsdag, de åpnet ikke i dag, og de skal åpne på tirsdag, og det som da kan skje er at de ikke åpner på tirsdag heller, man sier at de skal åpne i slutten av uken, og så sier, eller man kan si det at de som eier innskuddene, enten det er privatpersoner eller bedrifter, kan kanskje trekke 5% eller 3% på innskuddene sine, slik at de får noen penger til å kjøpe melk og brød, kanskje. Men dette henger i luften, og det er en helt vanvittig situasjon.
altså absolutt en helt sinnssyk situasjon, og det begynte med det fordi at da EU og den europeiske sentralbanken sannsynligvis var, gjorde en veldig dårlig deal. De gjorde en dårlig deal da de sa det at vi skal nå skaffe 5,8 milliarder euro, og det gjør vi da å særbeskatte eller legge en avgift på alle innskudd, også småinnskudd. Og det var sannsynligvis kjempefeil. Det de skulle gjort var å droppe alle småinnskuddene og sagt at vi trenger penger, vi kommer til å legge da en avgift på 15 eller 20% på de som har mye penger, altså mye definert som mer enn 100 000 euro, eller 1 million euro. Da kunne de fått litt samme provenyet, og så har man sluppet bråk med da alle den millionen innbyggere som ikke har penger til å finansiere sin daglige innkjøp, kanskje. Det er enormt kjedelig for alle de som er involvert direkte i dette, men tror du det kan utvikle seg til en systemkrise for ja, hele si. Eurozonen? Ja, men det er litt vanskelig å si, for hvis alle de som har innskudd på Kypros ikke får pengene sine, eller hvis bankene går konkurs, da, slik at pengene forsvinner, det er et katastrofescenario, da vil jo folk begynne å lure på om pengene i Italia er trygge. Og så vil folk tenke at ja, italiensk økonomi er ikke så bra, vi har ikke fått en skikkelig regjering på plass, det er usikkerhet om økonomien. Og så begynner folk av sikkerhetsgrunnen, det vil i hvert fall jeg gjort, så tar de ut kanskje halvparten av pengene sine, eller en tredjedel eller fjerdedel, så flytter de til Zürich eller til Frankfurt. Altså det er helt sikkert at Tyskland går ikke over ende, tyske banker går ikke over ende, sveitsiske banker går ikke over ende, og det er fri kapitalbevegelser i euroområdet, og det er ingen restriksjoner whatsoever på det. Så at folk vil jo i andre land. Altså, det er ikke slik at folk tenker at det skjer ikke meg. Folk tenker alltid det skjer meg, det kan skje meg. Å flytte penger er jo kjempeenkelt, du bare trykker på en knapp, sånn nettbankopplegg, eller du, så penger flyttes på ett sekund. Og det er klart at hvis du er i minste tvil om det kan skje noe lignende i Italia eller i Spania eller hvor som helst, så vil man trykke på knappen og flytte pengene. Altså får du en bankrønn, også kanskje i andre land, hvis kypriotiske banker går over ende på mandag eller tirsdag. Så jeg mener dette er veldig farlig, og det kommer til å prege aksjemarkedene. Aksjemarkedene er ned i dag i euroområdet, og det er ikke uten grunn. For at, da får det første landet som skal ut av euroen. Husk på at det finnes ikke noe regelverk for et land å forlate euroen. Det er en enveisbillett. Du kommer inn, jeg husker ikke hvilket år det kom inn, det var 2008 eller sånn nå, det var sånn pasient. Du kommer inn, men du kommer ikke ut. Så hvis man skal virkelig få et sammenbrudd i eurolandene, hvor et land da blir kastet ut, eller tvunget ut, eller stikker eller hva som helst, så er det brudd på alle avtaler, og det kommer til å prege aksjemarkedene i lang tid. Så dette er ingen spøk. Og vi ser jo her hjemme at det tynger DNB. DNB er en av taperne i dag. DNB er ned, det var i hvert fall det da jeg gikk i studio, ned 2,3%. Og det har vært ned mange dager på rad, så banksektoren i Europa og banksektoren i Norge tynges av at man ikke får en løsning, fordi at det folk begynner å lure på, at vi får samme effekten som vi hadde i 2008, at når det blir et problem, da Lehman Brothers gikk konkurs, så begynner bankenes likviditet å tørke opp, for bankene tør ikke å låne penger til hverandre lenger, og det er den effekten som er veldig skummel, og det løste man med det såkalte gullkortet i Norge, ikke sant? Hvor staten sa at vi skal sørge for likviditet via Norges Bank og så videre. Men banksystemene er veldig vare hos selskaper. Begynner man å tro at ikke bankene klarer å funde seg, og de skal låne penger til hverandre hver dag, den ene den andre dagen. Og hvis man begynner å tvile på at det fungerer, så er det kjempealvorlig. Og jeg mener det kan skje nå, og jeg er ikke noe særlig optimist nå, for jeg tror ikke på at den russiske kaninen kommer opp hatten, det tror jeg ikke noe på, men det kan skje. Og så tror jeg ikke det at noen vil ha pengene stående på konti på Kypros i det hele tatt. Så i det øyeblikk bankene åpnes, så har alle folk ut alle pengene sine, legger det de får gjennom madrassen, og de som har mye penger, de sender det til Zürich. Ja. Og så har vi, ja, da har vi et selskap til. Vinneren i dag, eller en av vinnerne i dag, Norse Energy, kan vi ta med. Ja, det er et bittelite energiselskap. Det har steget 800% hittil i år, men de har da steget ytterligere nesten 7% fordi at det kommer frem at datterselskapet i USA da har fått krisefinansiering. Ja, dette er et filleselskap, ikke et filleselskap, men det er et bittelite selskap som har hatt med to selskaper i USA som er under chapter 11, en konkursbehandling, en amerikansk variant av konkursbehandling, og nå sies det at de har fått skaffet seg 3,4 millioner dollar, og det er jo ingenting, men selskapet har vært opp 14-15% i dag, og det er vinneren i prosent, og så er Kester et annet energiselskap som også er opp. Og så har vi på den ene siden så har vi Norwegian som har vært ned 3,6% i dag. De var jo oppe i 240 kroner, tror jeg, og nå er de nede i 208 eller 209 kroner. Men det kan være tilfeldig hvor Norwegian går, og det kan også være tilfeldig hvor disse energiselskapene går. Men det er ikke tilfeldig at DNB er taperen.